enda tid på en ny video. Denne gangen så er det normal video. Eller normal haul video, som det kalles. Jeg har kjøpt en del ting. Noe har jeg allerede spist opp, det er denne. Og så har jeg en til som jeg holder på å spise nå. Så det er ikke mye igjen av de her godteri-grønne. Nå har vi denne. Denne har jeg ikke kjøpt til kjæresten min, for han er veldig, veldig glad i det. Så da er det en del av gave til han, så da, den skal jeg ikke spise. Jeg er ikke så veldig glad i de heller, så det var egentlig bra. Men de her er til han da, for han er veldig glad i det. Men de har jeg kjøpt. Og så har jeg kjøpt en sånn her bath and shower exfoliating glow. Jeg føler det er mye bedre når jeg, huden min blir så tørr. Og så blir den så flasset der, så jeg føler hvis du skrubber det godt. Og har på body lotion, som skal være en del av min rutine fra høsten av, så blir det bedre for huden min, og meg blir myk og bedre og sånn, så det er denne. Det er planen min i hvert fall, jeg vet ikke om det fungerer. Og så, jeg så denne, jeg tenkte på broren min. Han snakket om Carmex, så da skal jeg tenke, jeg skal kjøpe en til han, for ja, for at jeg kom på han når jeg så det. Og så har vi en annen, dette var en veldig artig ting. Dette er softening socks with jojoba oil, soft with emollient effect for feet with dry and loose skin. In need of moisture and loving care, socks feel soft and comfortable on the skin. Så denne blir kanskje en review-video av, men det virker som de er ganske bra. Altså, de er ganske tunge, så det er jo interessant. Så jeg gleder meg til å prøve de her til høsten, for jeg føler på vinteren, høsten, da er det alltid sånn kaldt og det blir så tørr og usk. Så kjøpte jeg en footpeeling mat. Jeg hadde en venninne med Margrethe, hun nevnte at baby footpeeling, de er veldig bra. Men jeg tenkte siden jeg var på normalen, så skulle jeg prøve de her i stedet for. Dette er fra Mask Me Up. Footpeeling mat, remove dead skin cell, only 30 minute treatment, comfortable foot mask socks, 8-10 days peeling process for silky smooth is, ja. Så da, den blir artig å se. Så den skal jeg ha en video om, ganske snart, eller det blir en gang i vinter, høst. Så da kan du bare se frem til den. Jo, den er artig. Dette er fra Bamboo Fiber Bat Shop. Denne er veldig grei, for denne er sånn som du skal ha for ryggen. For jeg kjenner at jeg blir veldig tørr på ryggen, og den er genial til å få tak i og bare sånn skrubbe. Alene. Og siden jeg skal bo med kjæresten min, så kan han smøre ryggen min, sånn at jeg får faktisk smørt den, for det er ganske greit. Men ja, da er i hvert fall det er planen for denne, så jeg kjøpte egentlig mye som skrubbreier. Og så kjøpte jeg en, dette var en veldig random ting, dette er Dextro Energy. Det skal liksom være energigreier, tror jeg. Det er black currant og vitamin C. Så det er denne. Jeg vet ikke. Det er tyggis, og jeg spiser tyggis, eller tyggis, så det var det. Og så kjøpte jeg sånne der reiseflasker, for jeg føler de har mye bedre størrelse enn bare sånne svære greier. Da kjøpte jeg denne. Dette er Sarie, Beauty Bar-serie. Da er det 200 milliliter flasker, 1,50 milliliter flaske, 1,5 milliliter greie, og så ja, så det er denne her, og så er det oppi en sånn greie plastpose også, så det er ganske greit. Så kjøpte jeg en annen også i tillegg, dette er denne her, en annen type, dette er Travel Set, White Set. Det er spray og to flasker, så, men jeg synes det virker som de her er mye større og bedre størrelse, men de er ganske greie, så da kjøpte de, sånn slipper jeg ha så store ting. Og så har vi, vent litt, skal bare redde. Dette er veldig random ting, men dette er i hvert fall, dette er sånne random ting. Jeg kjøpte en Milkshake Curl Passion Shampoo, Curly Hair Shampoo. Jeg hadde tenkt å se om jeg faktisk, for jeg har en gang i tid jo hatt litt sånn
bølgekrøllete hår, så da føler jeg kanskje jeg kunne gi liv til det håret da. Se om det funker. Kan vi se. Så det blir interessant å se hvordan denne fungerer. Ja. Jeg vet ikke hvor jeg kan se hvor den der grenskriver, for der står jo om alkohol eller ikke. Ah, han står på bunnen her. Det er ikke som det er noe alkoholgreier, så da. Fordi alkohol er veldig dårlig å få krøllete hår, så det er sånn paraben og alt sånt, så vi får se hvordan det går. Også i samme, den siste tingen, og det er i samme bane, dette er en anti-dandruff shampoo. Altså shampoo, fordi jeg har, nå har jeg hatt sånn der, treatment, behandling på håret, som jeg har hjemme, og den svir, men den funker veldig bra for hodebunnen, som ser veldig bra ut for noen dager, men den lukter ikke så veldig godt. Vi får se hvordan den fungerer. Kan det ikke lukte noe? Nei, den lukter heller ikke noe særlig, men den hufer ikke så veldig greit heller, så. Men jeg tror noenlunde at den har noe med at det blir så tørt fordi jeg bruker dry shampoo. Men, ja, vi får se. Så da er dette denne. Denne er virker ganske grei. Jeg tror jeg burde kanskje en gang i uken, sånn at det ikke blir for sterkt på håret mitt. For dette, det virker som det er veldig alkohol og alt som der er igjen. Så da, en gang i uken for å se hvordan håret mitt blir med den. Fordi den funker veldig bra med sånn dandruff-behandling da. Men ja. Så det var det. Nå er jeg ganske fornøyd med håret mitt, for nå ser det veldig bra ut. Det ser ikke ut som det er noe i det. Sånn. Ja. Men da håper jeg likte denne videoen, og da snakker vi snart. Ha det!